velkommen Mr. Aie Vaie. Her som åker nu for at strømme fra distanen TPF Surøy Røyen, fredagslig i Kjøsoringen og i Kvittdelen Kjøkvinnen, imot Køy. Dette kjente omfær i Kvittdelen Kjøkvinnen. Og åker skulle begynne vi at takke leikeren av Jørgen, hvor er det som er akkurat lige. Og så skal vi ta Køy først, så det er Oliver Johansen i Malverje. Torte Hommerland nummer 15, Malina Josefsen nummer 8, Torre Mår nummer 14, Torun Johansen nummer 13, Malina Olsen nummer 2, Lava Samsen nummer 6, Sanna Svarvadel nummer 12, Ragna Patavara nummer 6, Birta Reyan nummer 3 och Maria Biskopstøn nummer 21. Av bønsen är Runa Bjartalui, Marjan Hjelm, Var Johansen och Elspa Zagriasen. Tja, fredagslinjen är det Rosa Hammer som är i Malverje, Ida Kristensen nummer 14, Dagny Norrbäck nummer 21, Sofia Albinos nummer 6, Sissal Poulsen nummer 16, Torun Willender nummer 5, Rosa Reinsdott nummer 13, Sissal Nolsen nummer 6, Silja Smedemark nummer 20, och Naina Morsen nummer 8, och Nancy Einarsson är Lichipar och nummer 4. Av bunchen är det Anna Lindgarten, Guli Lugmansbö, Oskar Stenberg Olsen, Bara Loabö, Rebecca Olsen och Sara Arnger Wank. Ja, og til så å si jeg klart å sitte disse gangt. Og vi begynner lykke etter å få linje klar. Og så er det her kvillet til. Så det er snitt å ta inn gangt. Og etter så kjente omfær i bedre dansk av kvinnen. Ja, så syns det att nu är klart att sätta igång. Det är Kai som börjar. Ja, så tar vi nästa fem gång. Ja, det är ju en av dem. Ser jag trubbel dessutom. Inte att kvinnor såg när jag nämnde dist, men det är en av dem helt trubbel dessutom. Det är att Kai är ju en av dem. Mastodonten har vært å si av i Bidderdalen Kjøkvinnen, som har vært mest der i rekordmangar, og så åker få alt han i var akkurat sagt fyrir, men som sagt, det er akkurat sagt av flere fyrir, og man kan bare inntekke det når jeg finner det rett. Det er et langtidig prosjekt, tja, fredagslinn og sorøyden her, som åker investerer i at få skapt grunnlaget for en kvinnelig i Bidderdalen. Og jeg har aldri at alle partier folk vel greier om at jeg tenker tog, og hvor kan du bare være positiv om at jeg ganger vel og uttale min yngre delt, og så er det at dere vet at dere har akkurat spennende som er vi oppe etter. Så til Sinti Tassen til dere som, at dere får rønt å gå til beste kvinnedeltene, og få noen rønt her i 1, 2, 3 år, og så får dere sikkert hentere til dere kommer frem til Arne Mare Troi. Ja, en innkast til fredagsliv ute i Høgraborg, Tjågon. Det er liten låt ut av Vittlund, og fredagsliv spiller mot vinden under fyrre lage. Ja, jeg skal på mal, kanskje. Kom
Ja, Gorant, men offside. Tar av Mocha. Koi. Som igjen heter frem i mallen. Jeg tror at Trons fanger bolten her, men her kommer Jansson i middelen. Ja. Rosa i malen, för jag har Elias Neini, annars var han av i malen. Ja, det är lite låt, det här var sin dörr. Bolteron kommer inte helt fram. Ända ut. Hjärna. Come on!
Ja, så 1-0. Man kjørste han, tar han mål. Thank you.
Bye-bye.
Så 2-0. Atter tar av mål.
så 3-0. Allt är värre nummer. Är det nog helt andra från land? Det är nog. Ja, så da får jeg noe. Ja, de spør det på veien. Hva skal man vite til om det er funnet, ja. Sanna Svarvardell. Thank you.
Ja, så 5-0. Så vi får nok Malin og Josef sen halvtime. Så håller jag upp. Och åker för att lycka få en hälsa för stånden. Och här är några kvatter.
Ja, så var det gongt vi satt anlegg. Thank you.
Sifter Surøy, eller FC Surøy, TPF Surøy, en tillagsli. Silja Brut. Og inn kommer... Kjølvaldegmaskø. Gurli. What?
så är 6-0. Att du tar mål. Så straff igjen. Så jag ser. Jag ser noll. Samsons vi skifter ut.
offside. Ja, så skifter jeg Sura, nei, Sura Grater, til takk stiv. Ja, skift klar ut. Thank you.
Thank you.
Ja, så är för det här innan. Det står inte i. 1-0, kom vi. Och vi tackar för det och för att få en hälsning från Lusaren 20.